der står skipen og svinger seppen. I morgen, og der står skipen og svinger seppen. Når du våkner opp om morgenen blant klopper og lus, hopper du ut og finner noe å stoppe din trut. Så får du på deg noen filer, både sokker og trut. Jogger en tur og kjenner på et voksende sug. For uansett om du nå sakner til blokk eller hus, merker du at noe mangler både for kroppen og hus. Så lukkes du ut av et tråkkende sus med både blåser og tur, med gammelt parlament og hoppall og knut. Men senere blir vi rivet vekk fra hverandre, og du vil kanskje se noe lekkert hos andre. Da skal du huske på, den vekker nok aldri den samme drifta som vi trekker opp alltid. Det er ikke enkelt å forlate deg ensom. Jeg vet det er andre grupper du tenker pent om. Det finnes ingen andre som har fortjent sånn i nærheten av kjærligheten som vi har delt på. Kan ikke stoppes av snut eller salimer, en pokker til fut eller karadems. Flekokker med kuk og virrem har det stengt, så skal vi blokke dem ut, men da har jeg hjem. Folk flokker om rundt, der er tara. Hvem i alle dager er de folka, og hva har da hendt? Du får jeg tara til å svare dem, jo ta med venn på Hoppalonga gatas parlament. Hei! Vi må dra, men kan ikke skjønne og forklart det, for det er dere som vi drømmer om klart det. Så vær så snill og la oss komme tilbake, enten til våren eller når sommer skal starte. Det er på grensa hva vi klarer å bære. Det er som verden er og som bare er. Det må vi nesten bare la den få bære. Jeg håper at vi ses igjen, alle min kjære.